Der, vet du. Der har vi en ny video. Begynner å merke det nå at jeg har kjørt på med mye videoer i det siste. Jeg er litt sånn på etterskudd på andre ting, men jeg fikk hentet meg inn i helga i og med at jeg lagde to videoer på en dag. Apropos helga, var det noen som så Premier League, eller? Hva skjer med resultatene? Først United, 6-1. Etter at United gikk på en smell, så fikk jeg en del kommentarer på TikTok at nå må jeg disse United-fans litt rann. Jeg pleier å gjøre litt narr av klubber som går på en smell, spesielt Liverpool. Det skjer ikke det så ofte at de går på en smell, da. Men jeg fikk mange kommentarer på at nå må jeg lage noe, spesielt fra Liverpool-fans. Og så gikk jo Liverpool på en skikkelig smell, da. 7-2. Så United tapte 6-1. Liverpool tapte 7-2. Men som Juventus-supporter så må jeg si at jeg har blitt veldig glad i Premier League det siste. Det er litt sånn at hvis et lag ikke spiller helt 100%, så går det skikkelig gærent. Fordi det er ingen dårlig lag i Premier League nå, altså. Det er skyhøyt nivå, og hvis topplaget ikke presterer sitt beste, så taper de rett og slett. Så det er veldig gøy. Tusen takk for hyggelige kommentarer på videoen hvor vi kåret topp 5 Premier League-mål for september. Det ble mye på en gang der. Det var veldig mye bra respons. Fikk en del kommentarer på at dere gjerne vil se de målene i virkeligheten. At jeg skal vise de først. Og der er det litt sånn tricky med rettigheter og sånn. Jeg vet at det har gått bra tidligere, men jeg ønsker ikke at noen av videoene skal bli tatt ned eller fjernet på grunn av at jeg viser ting som jeg ikke har rettigheter til. Det er mulig det går, men jeg skal tenke litt på det. Men dere får nesten bare søke på YouTube etter de scoringene og så vurdere hvor likt det var, ikke sant? Det er det meste dere finner det, hvis dere bare søker etter målet. Og husk at når det kommer fine scoringer nå i oktober, så må dere gå inn på forrige video, den som var med september, topp 5 september, og kommentere der, sånn at vi har alternativer. Så skal vi følge godt med. Det var sikkert et par scoringer vi glemte. Det var et frispark. Jeg er enig at det burde vært i topp 5, altså. Jeg vet ikke hvorfor vi glemte det. Det var på en måte ingen som kom på det frisparket. Uansett, nominer scoringer, så skal vi lage flere sånne videoer fremover, for det synes jeg er ganske morsomt å lage faktisk, og det virker som dere synes det er gøy å se på. Jeg var ute på fotballbanen nå i stad, skulle prøve litt fotballskills, men beina mine er ikke helt 100%, og det er en del av dere som har spurt i forhold til strekkskaden min, fordi dere har jo sett at jeg laget fotballskills selv om jeg har hatt skade, og ja, det er ikke noe farlig greier, altså, det er bare at jeg er veldig lemster og støl i dag, så det ble en veldig kort økt, prøvde på noe jeg ikke fikk til. Ja, noe av det første jeg gjorde var jo å smelle bort i kamera. Så treningen var ikke bra i dag, men fint å holde kroppen i gang, selv om den ikke er 100%. Jeg føler at hvis jeg tar for mye pause, så tar det lengre tid før skadene forsvinner. Men det er nok, det spørs helt på skaden selvfølgelig, og litt forskjellig sikkert fra person til person, så jeg skal ikke gi noen råd der. Uansett, jeg prøver å trene forsiktig i andre deler av kroppen hvis jeg har en skade. Jeg mener at det går bra. Nå over til noe som er mye mer positivt. Jeg har nemlig fått t-skjortene. De har kommet, så nå er det bare å gå inn på asun.no og så bestiller jeg en t-skjorte. Og vi skal faktisk kjøre giveaway på t-skjorte nå. Du må skrive i kommentarfeltet. Altså da må du jo selvfølgelig inn og sjekke hvilke farger det er, men du må skrive i kommentarfeltet hvilken farge på t-skjorta. Altså hvilken farge du liker best av de fargene jeg har. Så da må du klikke deg inn på asun.no, sjekke ut hvilke farger det er, tilbake igjen på YouTube, og kommentere favorittfargen. Jeg skal plukke ut 3 heldige vinnere av t-skjorte. Ja, og når denne videoen kommer ut, så har jo FIFA 21 kommet. Det vil si hvis du har sånn early access, som det heter på godt norsk, og jeg tror nok jeg skal kjøpe det nå i kveld, sånn at FIFA 21 er klart til i morgen. Så neste video blir nok FIFA 21.
Jeg vet ikke om jeg kommer til å spille Rocket League noe særlig fremover. Det blir nok mer FIFA. Og så blir det selvfølgelig mer fotballskills fremover. I morgen så skal jeg tilbake til Oslo Street Football Center, og da skal vi spille litt, både 1 mot 1 og 3 mot 3, tror jeg. Så det er bare å glede seg. Og husk at hvis du liker fotballskills, så gi videoen en like, og abonner på kanalen hvis du er ny. Så jeg tenker vi bare avslutter der, jeg, med å si at nå skal jeg stikke på posten og sende ut masse greier til dere som har bestilt. Tusen takk nok en gang. Setter veldig pris på alle som kjøper produkter på asun.no. Da støtter du den kanalen her. Men det blir nok litt FIFA fremover, sånn at jeg blir 100% i beina igjen. Håper det er greit, at det blir litt gaming innimellom. Jeg prøver å holde det til fotball, og jeg skulle gjerne laget fotballskills hver eneste dag. Men som sagt, det er ganske tungt for kroppen å trene så mye. Kanskje jeg blir vant til det etter hvert. Jeg har nok startet litt hardt uansett. Vi ses i neste video. Ha det bra!